Pustepausen podcast. De som jobber med vin, sant? Mm. Så skal du bli full, så trenger du ikke å drikke en flaske vin til 1000 kroner. Nei. Da kjøper du heller. Kassandra til 130 kroner. Ja. Eller ikke den. Ja. Men i hvert fall noe mellom det. Ja, ja. Neida, så det, alt med måte. Det samme med øl. Sant? Vi jobbet veldig mye med øl på kontoret. Mm. Jeg begynte i 2004. Så kom hjemmebrygger. Altså, alle skulle begynne å brygge. Det kom vel på slutten av 2000-tallet. Mm. Er det så lenge siden det ble populært hjemme? Ja. Da begynte hjemmebryggerbølgen, og alle skulle begynne å brygge øl hjemme. Mm. Og ølnerder, de er verre enn vinerder. Er det det? Ja, det er vel flere av de. Ja. Sikkert, ja. Ja. Men altså, verste eksempelet, det husker jeg hadde. Jeg hadde en gang en fyr som kom inn. Mm. Så hadde han laget en hvitt. En belgisk type øl med litt koriander og litt sånn vetøl, koriander. Kjempefriskt og fint. Så har han kjøpt eger sin. Så heller jeg opp i egerglasene, fine glass, og på en måte skummet etter kanten, og på en måte liksom så tar han opp som sånn, så er han sånn, jeg lager bedre hjemme. Så det er sånn, ja, da synes du skal til det. Ja. Kanskje du bare går hjemme der. Sikkert sofaen din mye mer komfortabel enn våres bar. Nei, det der er helt katastrofe. Altså, det var en periode der alle visste om alle ølfeil, alt sammen, og alle lagde bedre øl hjemme. Ja. Og det kan godt hende de gjorde, den ene gangen. Ja. Kunsten med å brygge øl er å lage det samme. Og kopiere det. Og om igjen og om igjen. Ja. Mm. Altså, det kan si at Carlsberg, Hansa, Ringnes, alt mulig. Det er det vanskeligste å lage. Ja, det er det. Ja, for der har du ingen, altså kjører du det jeg har i glasset, hvis det er noe å si. Jeg gjør det. 6-7-8% masse humle. Mm. Alle ølfeiler kan kamufleres av alkohol, det er masse humle, det er mye alkoholsødme og alt mulig. Pils, vanskeligste. Mm. Er det det? Fordi at det er ingen, du klarer ikke kamuflere feil. Ok, sånn, ja. Så egentlig å lage en pils, du skal ikke undervurdere det. Nei. Det kreves en... Jeg hadde tenkt sånn, nå har jo ikke jeg peiling på det, sant? Jeg har jo øl som jeg liker og ikke liker, men jeg tenker jo ikke på prosessen, og jeg ville tenkt det gjerne at en pils for meg, akkurat når du sier det, så er du snudd på hovedet, men jeg tenker en pils, ja, det der må jo bare sitte sammen med noe som lager det. Det høres ut som mest basic. Ja, jeg tenker liksom en sånn syvfjell morgenstemning, eller liksom mørk øl, der må du jobbe, det er liksom litt sånn kalkulering og ting og tang, da. Men det er pils, som du sier, så er det... Så absolutt. Ja, det er det. Ja, ja. Ja. Og lager du selv? Og lager mye av, mener du? Ikke lager en batch. Ja. Nei, for hvis du lager pils i en batch, så lager du pils i en annen batch, så er det ikke sikkert at de smaker sammen. Kunsten er for de to til å smake sammen. Helt likt, ja. Syv fjell.